Da det bare boogie down til neste artist. Da pausen over med FX-spill og masse annet herlig fra platesnurreriet til DJ Sommertor Bjørn. Koser seg ute I bakgården her ute. Det bra vi har med Stanley som snur platen. Da vi klar for Untermensch. Det blir musisering på blant annet Buchla Music Box. Det Easel? Ja. Det heter egentlig The Electric Music Box. The Electric, ja. Det ville overraske meg om det ikke var Electric. Så takk for alle som støtter opp om Drammen Støyscene. Det fantastisk flott. Kommer flere arrangementer utover. Vi har til og med en Facebook-side dere kan klikke inn på og se hva som skjer. Så takk for de som vipser til artistene, eller putter noe I koppen. Det jo helt gratis å komme inn her, så det helt fantastisk. Takk til sentralen. Da gir vi en liten hånd, en stor hånd, faktisk begge store hender til Untermensch. Ja, men jeg har det. Det
Thank you.
Det der jeg liker meg. Kjempeflott greier. Flott, flott. Takk til Untermensch, og takk til dere publikummere. Fantastisk felles lytteopplevelse. Lytting viktig I hverdagen. Det har vi fra mange kilder, blant annet Deep Listening Institute til Pauline Oliveros. Så nå har vi fått gode eksempler på musikalske uttrykk og fordyp oss I kultur.